Han holdt nytt uttrykk. Fuck it, dude. Må du se det nye uttrykket? Må du vise nye briller? Wow! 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 Det er så wow! Big deal! Wow! Wow! Fuck it, skars. Flere steder. Ja, nå, flytter jeg. Hva slår jeg smak på? Heftig. Omvendt striptease. Av og med Rikard. Ta det opp nå. Ja. Blir det rekord? Hæ? Blir det rekord? Det ser dårlig ut. Ja. Men... jeg er enda... noen måneder igjen. Jeg får helt ned, altså. Jeg skjelder på. Bare dreier på. Ja, så sover der også. Ja, eventuelt at det hadde vært lett sånn. Ja, da vil jeg da ønske hjertelig velkommen til mobseksjonens nye kontorer. Du har fått feil med mikrofon, så vi må bytte mikrofon. Og ja, da er vi da klart å ta i omvisning, og vi står da i det vi må kalle for hovedrommet. Det er da menig Klinghaug som sitter og later som man kan både alfabetet og andre ting. Dykt soldat. Her er da soldatene sitt oppholdsrom. Det er jo jævla rotat her, det er typisk sånn som det er soldatene. Men, hvis du blir med meg, så skal vi gå inn og se hvordan sjefen har det. Det er da viktig å banke på hos sjefen, så det ikke blir sponhelvet. Ja. Ja, og her må jeg da bede av hemmelig stemte årsaker, ikke filme han som sitter i stolen da, for at det er veldig viktig at ingen får greie på han, og ja. Det, sånn ser det ut på sjef sitt kontor, og vi har et lite spørsmål. Tror du at folk vil la oss intervjue med i soloflaska? Har du drukket det som var på? Ja, det må vi dessverre kutte på grunn av reklame. Sånn ser det ut hos sjefen. Nå skal vi få tak i noen fra Sjøforsvar. Vi har et par sånne her, hans karra her inne. Bare følg på, følg på. Ja, da er vi da inne hos kapteinløytnant Bergstrøm. Det er han i blått, og her kan man da bare kjøre rett ut til norske folk og si at han her sitter og kaller inn folk til rett, og er det noen vi ikke skal gi julegaver, så er det sånne som han. Pluss han er ikke noe. Og vi må jo samtidig da stille Bergstrøm et lite problem, og føler du at du har et hardt press nå før jul? Nei da, det går så fint, det går så fint. Vi ser han veldig positivt det her av Bergstrøm. Han har også litt mye rot på kontoret, det må vi bare tåle. Da skal vi gå videre. Da har vi en ny mann fra Sjøforsvaret her. Det er da kapteinløytnant Enok Haugland. Den kjente. Han sitter også her om kave, og vi må vel stille han et lite spørsmål og høre hvor det går. Føler du at folk søker utsettelse veldig mye unødvendig? Det er helt korrekt. Ja, det var et kort og greit svar. Han blir aldri politiker. Han svarer for kort og for korrekt. Da går vi videre. Og da har vi da her kaptein Gunnar Riker, og ja, Gunnar, hvor det går? Ja, han er jo ikke her. Han er jo ikke her akkurat. Nei, men vi kan ta en spansken. Vi kan ta en liten spansken. Vi tar sånn, vi kjører denne her. Ja, kaptein Riker, har du mye å gjøre? Ja, etter mitt skjønn så kan man si det. Ja, takk skal du ha, takk skal du ha, Gunnar, og da går vi videre. Ja, takk for åpne. Det ser jeg. Så du sier ja? Nei. Ja, altså. Pinlig å prate med. Nei, hvor faen skulle det? Raimond, ta film. Hei, Raimond! Raimond. Raimond, også kalt han i sin feltskjorte. Fucking Axel. Svart. Halt. De skuker på bildet, liksom. Ja, her har vi... Det blir så jævlig naturlig, filmingen. Holdt den brutt av siden. Ja, her har vi et sykt færre mennesker. Lampe med lysbukker. Lys? Nei. Av. Ja. Våpne. Robot. Refleks. Madras. Våpne var helt sykt. Lampe.
så er det kvalt. Se. Hår. Åh, sånn. Oh, det får ikke med hele tiden. Nei. Hvor stod han? Da. Blir det her bra eller blir det dårlig? Blir det dårlig. Sier hun nada, Maffi? Ja, 12 bilder, jeg tar 14 på null og niks. Det blir nært. Nok nært. Nært nok. Se en på Fi. Da gjør det artig. Altså, vi snakker om skikkelig artig. Hopp over panser, for eksempel. Det var sant. Har du ikke noen slags musikk i hele? Nei, du vet noe. Uten spiller, ingen musikk. Ingen heller, ingen musikk. Jeg har tatt spilleren vekk. Nei, hvem tror du? Nei. Den sviker. Hva er det fett der lyset? To Jonsen på lista. Å? Men bare en Korp Jonsen. Det er litt viktig. Ok. Det er litt viktig med det ekstra tjenestetillegget her. Ja, på 133. Du filmer alles kontonummer her. Det er ikke lov. Jeg sier bare en ting, hvis ikke jeg har den der tøyfruken, da blir jeg... Da vet du ikke om jeg har den. Aldri og bisk! Da vet du ikke om jeg har den. Ja! Forsiktig nå. Et tøyfruken! Jeg kommer til å banke noen, Pelle. Når du tar det opp også, du faen, jeg får det med på... Ja, det kan brukes mot deg. Jeg skal banke deg. Altså, hvis du blir interessert med å gå amok, så vil det ta mot deg. Ja, men dere husker ingenting, og du viser ikke. Ta kuttet her. Ikke mer. Hva sier du deg? Ja. Du har en ny sånn skift også. Ja. Blom. Nei, du fikk ikke nytte. Yes. Ikke så nytte det der. Hallo! Hva tenker kameraet til deg? Hm? Hva tenker kameraet til deg? Det lå i et skap. Det lå i et skap. Nei, det var forrige han omkommet trafikkelyta. Som var Det er det bare trist? Si meg, hva betyr adjø? Ha dere, fra gang. Er det bare trist? Eller er det skikkelig bra? Eller er det kjærlighet? De med... Du, det har ikke du rett på å si. Et halvt år til jeg skal bli med, du ser. Spar seg en halvt år, så blir det kanskje. Fucking evig. Jeg vet faen så bra, jeg bare vet. Ha bare en ting å si. Fem og 90 dager, da. Det går ikke. Fem og 90 dager, da. Nei, du er 2 dager. Du er jo 87. Du er jo ikke noe kamera på nå, eller? Hva? Tok du noe kamera på nå? Ja. Her er en nystekt osterskiva. Det er jo åpent studiet. Kjenner lukta at det er fint. Smelskehud. Her har du norsk krona. Man må legge ned. Type, er det laffen? Ja. Vi har forstått den har hodet andre veien. Ja. Våterhet Harald. Sneker. Ja, Harald. Sånn, godt brukt fart. Krøft meg. Krøft meg. Ja, der ser vi. På grunn av en misforståelse som han Rikardsen en og alene ansvar for, så er hans kamera pizzaen vår, felles pizza, ferdig akkurat nå. Men smiler han seg 25 minutter steketid igjen, og jeg er sulten da. Ja. What a pig. Jeg er sulten. Vi tar en kort. Ja. Dimmer. Du dimmer ikke før om et halvt år. Kanin.